Altså, nå skal jeg lære dere å lage verdens beste, enkleste focaccia. Focaccia! Dette har jeg lært deg i Italia av en eldgammel italiensk dame på nesten 80 år for 7-8 år siden. Jeg skal innrømme at hans focaccia er den beste focaccia jeg har smakt. Det er en jente som er god. Her har vi da lunka vann, sånn 37 grader. Og her har vi en 8 dl. Så har vi tørrgjær. En sånn pose. Litt. Det tilsvarer 50 gram med ferskjær. Ja, det er helt riktig. Du kan bruke ferskjær også. Nå hadde jeg en god neve med sukker. Litt rande salt. Og da har vi det bare oppe i den bollen her. Nei, du kan bruke kjøkkenmaskin, men altså, jeg synes det er... Sånn som nå når vi er ute på sjøen og det begynner liksom å vugge litt her, så er det jo greit med litt utfordring da. Så da tar vi for hånd. Nå hadde jeg en halv desiliter med olje. For du må ha litt fett i deigen. Det er jo det som kjennetegner focaccia, at det er mye god olivenolje. Fett er bra. Ja. Hvor mye hvetemel skal du ha i deigen? Nok. Røres godt sammen så du får en fin og smidig deig da. Ja, her har du kjøkkenmaskinen, ikke sant? Dette her kicker jo assen på KitchenAid-en. Jeg får det igjen for alle timer med staking. Som dere så, så hadde han da sukker i rammegjæret, og det gjør at da begynner de å jobbe sammen, og da hever det veldig mye raskere. Men skal man lage et skikkelig godt brød, så bør man jo ta seg tid til å vente og la det heves og bruke lang tid på det. Så det her er litt juks, men det blir veldig, veldig godt. Det er litt rann og sånn klebby, men det er bare fint. Nå skal jeg da ta og lage toppingen til focacciaen mens den står og hever. Og der kan du jo bruke utallige forskjellige ting. Det er veldig godt med oliven, sort oliven, grønn oliven, soltørka tomat. Så at her kan du på en måte bare la fantasien gå bananas. Nå skal vi ha gul løk. Du er sånn glasur på kaka. Så kutter vi da en del rosmarin. Olivenolje. Da er deigen ferdig hevet. Det har stått en time, ja. Sånn, da synes jeg det er fint å liksom ta litt olje på nevene, for da er det lettere å klemme den ut. Men, skal vi ikke sette det til heving først? Jo, gjør det. Ja. Da er jo brødet hevet fint, blitt skikkelig lyftig og deilig. Dobbelt så stort. Så skal vi ha på all den gode juicen der oppe på toppen. Det er jo mye olje på det brødet her, så... Jeg ville jo kanskje ikke spist det hver eneste dag. Jeg synes det er veldig viktig å få litt salt på toppen. Ordentlig sånn fint flaksalt. Da trenger man ikke å bruke så mye salt i deigen, egentlig. Nei, man gjør ikke det. Så steketida på den focacciaen her, det er jo litt sånn avhengig av hvilken ovn du har. Hvis du har en god varmluftsovn, så tar det ca. 30 minutter på 200 grader, ish. Da har altså Trond spist opp halve focacciaen. Og bytta ut da toppingen med kapers. Enten sett kniven bare rett i brødet, eller så kan folk stå og bryte av seg biter selv. Det er litt aioli og pesto, og det er veldig godt til. Så da er det bare for dere å gå inn på oppskriften her under, og lage focaccia og kos dere.